Norge i unntakstilstand. Pandemien gjør at familier lever tett på 24 timer i døgnet. Hva gjør det med parforholdet? Hvordan det mulig å opprettholde et godt forhold? Vi ser vel litt det samme som vi ser etter ferier, men i enda forlenget versjon, at en del par får mer å irritere seg over. Kanskje en del blir litt mer sånn karikerte utgaver av seg selv. Den stille blir enda mer tilbaketrukken, den som mer pågående blir enda mer aktiv, og det blir enda mer å irritere seg over. Vi tenker jo at det lurt å ha fokus på parforholdet nå. Det fort gjort at det går på tålmodigheten løs når man går tett opp på hverandre over tid, og spesielt sånn som det blir her og nå. Jeg tenker at utfordringen det å klare å finne en god rutine i denne unntakstilstanden som vi på en måte befinner oss i. Da. Sånn at det ikke blir disse store konfrontasjonene eller frustrasjonene som fort kan dukke opp. Har vi for høye forventninger til at dette skal vi fikse? Det en helt ny situasjon, sånn at forventningene vel så uavklarte. Jeg tror kanskje det et større problem. Hva skal vi forvente? For dette har vi ikke opplevd før. Og så tror jeg nok at i forhold til forventninger så det også den usikkerhet som er knyttet til frykt. Og at folk ikke vet. Altså det uvissheten, frykten for hva som skal skje, hvor lenge skal dette vare. Vi kan tenke på økonomi, skole, jobbsituasjoner, som igjen også bidrar til at de frustrasjonene ved å være mange tett sammen også blir enda større enn de har vært tidligere. Da. Hvordan takler man kranglene og hvordan håndterer man det så de ikke går utover barna? For det første, være litt forebyggende. Være rause mot hverandre. Tenke at kanskje ligger det noe annet bak. Kanskje du egentlig mer redd enn irritert. Kanskje du redd for at moren din skal bli syk, eller kanskje du redd for hvordan det skal gå med skolegangen til barnet vårt. Oppmunt hverandre til å ta litt alenetid. Ikke være så opptatt av hva den andre bruker tiden på, men si nå kan du ta en time for deg selv. Frikvarter er kjempeviktig. Det å på en måte kunne gjøre ting alene og finne arenaer for det. Enten det på en måte å handle eller å bevege seg utendørs, få frisk luft. Man vet at det er stressreduserende, emosjon, bevegelse. Det kan være noe. Men jeg tror også på en måte, i forhold til dette med forventninger, at man må trene på det å snakke sammen og finne ut av hva folk tenker. Altså hva tenker barna, hva tenker de voksne? Sånn at man får bakgrunnen for de situasjonene som oppstår, i stedet for å lage seg hypoteser. For disse hypotesene gjør at man ofte blir frustrert, oppgitt. Og så blir dette større. Og de kanskje verre enn virkeligheten egentlig er. Vær litt nysgjerrig på hverandre. Spør litt. Prøv å sette litt ord selv på hvordan du har det. Vær opptatt av hverandre. Ta litt på hverandre. Og vær litt forberedt på at det ikke blir helt sånn som det ble. Noen tenkte nok med en gang at å, dette kan bli en lang, deilig ferie. Vi skal masse tid sammen. Og så blir det ikke det når ukene ruller og går. Barna merker jo at det skurrer mellom foreldrene. Barna kjenner oss, de har kjent oss fra de kom til verden. De leser hver lille ansiktstrekning, gestene våre. Barn vet når mamma og pappa ikke har det greit sammen. Det hører vi jo mye når vi snakker med barn på familievernkontoret. Hva kan foreldrene gjøre for å trygge barna i en situasjon hvor verden rundt dem ganske kaotisk? Jeg tror de må snakke om det. Jeg tror de må klare å formidle at det som skjer er greit. Selv om det er annerledes enn det de kanskje har opplevd før. De må kunne si noe om hva dette faktisk betyr. At de er annerledes, at de oppfører seg annerledes. For jeg tror at det å unngå å snakke om det skaper større usikkerhet enn det å faktisk si hva dette dreier seg om. Så jeg tror det å formidle til barn at ting er annerledes, ting er greit, at mamma og pappa forandrer seg, og at det går an å spørre og gi rom for mulighet til å spørre, det tror jeg er en fornuftig tilnærming. Og det gjelder også det som skjer innen familien. Sette ord på det. At nå ble jeg litt irritert på pappa. Eller at nå er hverdagen annerledes. Og kanskje du merker at jeg også er litt annerledes. Og vise at det går an å reparere. Når vi har hatt en krangel. For det skjer nok i de beste familier. Men vi kan bli venner igjen. Vi får det til, og så går vi videre. Det fint forbilde for barn.